stille frage uten et svar på brynunderskuddet. Det er elevbedriftsmesse, og det betyr at alle 29 bedriftene som har holdt på å produsere og selge ting nå i 2-3 måneder, de presenterer seg for foreldre og de som vil. Kvaliteten på bedriften er veldig bra. Det er også spesielt på stendene og utstillingen, så synes vi det var veldig bra i år. Når det gjelder kvaliteten i forhold til ideene, så kunne vi nok tenkt at de var enda mer kreative. Men det er ikke lett å være innovativ og kreativ på nye produkter. Hva tror du dette gjør for elevene sine på skolen? Vi ser jo at elevene kommer seg enormt med dette her. De jobber masse ekstra tid, og de er engasjerte og koser seg skikkelig. Og de får inn masse input med regnskap og markedsføring og produktutvikling og ja, enormt mange forskjellige elementer i læreplanen som kommer inn på forskjellige måter. Så det er kjempebra. Mange elever så er veldig flinke til å kreativt finne på mye tøffe elevbedrifter. Vinneren av publikumsprisen er Supermat! Det er utrolig å dra to priser på en og samme kveld her, og det er sånn at det er en ting. Det er kjekt å vinne priser, og at folk synes det er mye.